Jeg har jo kikket litt på tegningene og maleriene dine, og jeg, det som kanskje først slo meg, det var at jeg tenkte veldig konkret. Er dette vennene hans? Hvem er disse menneskene? Det var liksom sånn den helt umiddelbare reaksjonen jeg hadde på disse personlige bildene, for du har jo bildet med litt familie og jentevenner og sånne ting da. Så, og så, når jeg etterpå gikk inn og tenkte litt på, så har du, du nevner et begrep som jeg har sett godt igjen flere ganger, dette med å filtrere, hva du kaller det individuell visuell filtrering. Mm. Og så tenkte jeg da at det handler vel da om, på en eller annen måte, å være et produkt av et visuelt informasjonssamfunn, på en måte, hvor vi møter mange visuelle, dette er bare mine tanker rundt det, og på en måte hvordan du da som person, din subjektive person, da går inn og velger ut dette. Det var liksom det som slo meg. At, men jeg vil gjerne at du kunne fortelle meg litt om den type filtreringen, den er, synes jeg er spennende. Mm. Ja, altså, i utgangspunktet så måtte jeg komme inn på det, var jo at jeg tenkte på dette med som generell persepsjon, tenkte på dette med filtrering, og kan, jeg er interessert i på en måte det visuelle språket vi ikke tillærer oss, men det vi bygger oss selv, på en måte det er veldig personlige da. Mm. Så at, kan du si, om du og jeg går ned Karl Johan, så plukker vi ut veldig forskjellige ting, sånn utenfor helt kulturelle ting, altså jeg er mann, du er kvinne, eller jeg liker rødt bedre enn du gjør det kanskje. Mm. Og så setter vi sammen på en måte et visuelt språk som vi bruker kanskje sånn, jeg føler at jeg bruker det som en palett når jeg drømmer, hvis jeg skal prøve å forstå noe, så bruker jeg det kanskje som et slags, en slags begrepspalett da, som jeg putter inn disse visuelle inntrykkene, og så bygger jeg opp noe som jeg kan forstå det, og bygge en sånn forståelse. Så det handler egentlig bare om det ganske intuitivt, å på en måte lage seg et eget språk, og så bruker jeg det som forskningsbase da, for når jeg velger ut ideene mine. Sånn, når du spurte om det var familie og sånne ting, så ja, noen ganger så er det, noen ganger er det venner, og noen ganger er det rett og slett forbipasserende som ikke har anelse om at de kommer til å bli malt. Mange av bildene så er det faktisk det. Jeg vet ikke. Det er på en måte litt sånn snikfotografi. Ja, nei, for at det som er spennende ved det, at vi lever jo på en måte, vi er jo i dag en type mer sampleverden da, hvor vi henter inn informasjon, hvis vi tenker på en måte kunsten, i litt sånn kunsthistorisk da, fra modernismen, hvor vi hadde dette at vi på en måte skulle gå inn i oss selv og gi et type avtrykk da, på hva vi føler, en slags sånn genuinitet. Mens i dag så er jo kunstnere utrolig opptatt av å kunne hente informasjon og putte det inn og lage et uttrykk ut av det, sånn som jeg opplever litt, sånn som du jobber også kanskje litt fram, hvordan man bearbeider det. Og, og så sier du en veldig morsom ting. Alt jeg er interessert i får komme på audition, sier du. Ja. Og det synes jeg var litt morsomt, og så lurte jeg på hva... Det er ikke opphavet. Jeg hadde professor på i Edinburgh, som sa det at hvis du skal holde på med kunst lenge, så kommer du til å bli lei i perioder, og da hjelper det å ha en sånn, enkle hjelpeverktøy. Og et av de er at hvis du involverer livet ditt i kunsten, da, ta med alt. Alt du er interessert i. Samme hva, for man utvikler seg hele tiden som menneske, og da tenkte jeg at ja, det skal jeg, skal jeg ta henne på ordet, og gjøre akkurat det, kanskje litt mer enn hun hadde tenkt. Da. Så jeg lærte alt. Men jeg synes det er veldig interessant det du sier om tilgjengelighet, på en måte. For det er derfor jeg valgte å jobbe litt sånn nærmere mot foto, da. Men på en veldig tradisjonell måte. Fordi at det er jo såpass tilgjengelig. Og da, på en måte, vår eneste jobb som kunstnere, samtidskunstnere, er jo det å diskutere på en måte det som har vært, og det som er, og som kommer. Og vi utforsker dette med visuell kultur, og da føler jeg at man kommer liksom ikke helt utenom dette. I hvert fall de siste 10 årene så har jo alt tilgjengelig, om det er klassiske ting eller... Du tenker visuell tilgjengelighet? Ja, ja. Ja. Og tenker du at også at fotografiet på en måte også kanskje har gitt oss en ny type tilgjengelighet i forhold til å forbruke motiver? Først og fremst fotografiet. Jeg føler det er såpass viktig at uansett nesten hva man jobber med, så kommer man liksom ikke utenom det. Man må ta det med diskusjonen. Og
Mm. Diskutere litt, hva er dette? Og da har jeg lyst til å, fordi at du nevner referansene dine, og når vi snakker om fotografi, og dette med at vi lever i en tid da på en måte, hvor faktisk du er jo en tegner og maler, og vi ser jo her at det er det håndverksmessige på en måte som bærer det. Og det er jo utrolig å se disse veldig fotorealistiske arbeidene. Og så nevner du Gerhard Richter, og det synes jeg er på en måte, det er veldig forståelig. Ja. Fordi at han er jo en kunstner som på en måte, og i dag, så er det ikke bare bildene hans som blir stilt ut, det er faktisk atlas hans, foreliggende hans. Ja. Og der er vi jo virkelig inne på hva fotografi på en måte har betydd for vår generasjon, det er den generasjonen du er i nå. Liksom. Utrolig viktig figur mm. når det kommer til, fordi at det, ikke bare... Så han sa at jeg maler fotografi, sa han. Jeg tar fotografier langsomt med oljemaling. Og dette med, og han var ikke interessert i å få ting til å se på en måte fotorealistisk ut. Han diskuterte foto som en medie. Og alle vet at han jobbet jo veldig abstrakt også. Men med denne utvisningsprosessen for å få det til å se fotografi. Ja, han brukte dampveiv altså også, vet du, og smøre ut. Ja, helt ny måte. Han var jo reklame... tegne sånn i utgangspunktet, mm. jobbet jo med det. Ikke at jeg spilte så stor rolle kanskje, men veldig, veldig viktig personlighet, tror jeg. Nei, og apropos dette med på en måte å forbruke, nesten at vi på en måte går tilbake, sånn fotografiet, mm. har på en måte eksistert nå, nå ser det ut som på en måte at man da, sånn som du gjør også, legger det tillegget, det håndverksmessige tillegget da, til det fotomaterial som vi har da. Ja. Som ligger til, altså som er så tilgjengelig som du sier, ikke sant? At vi bare kan gå inn og finne bilder enten ute eller inne, eller ja. Og samle bilder og... Mange, jeg tror, et annet tema som er ganske viktig nå, tror jeg, også dette med tid. Altså, hvor lang tid bruker du på ting? Altså, folk spør ofte om det, hvor lang tid bruker du på å lage dette. Og mange kunstnere også diskuterer dette med tid. Kameraterne som bruker sitter og... og dokumenterer tid ved bare streker, og så skriver han det akkurat hvor mange sekunder han har brukt på bildet, og så sitter han liksom og har hundrevis av arbeider som rett og slett bare dokumentert den siste uken, den siste måneden, og så videre. Og jeg føler at dette her kontrasten mellom det veldig tilgjengelige og nærmest billige i fotografiet som alle har, og det at jeg sitter og jobber med det, og bruker foto som referanse, og kikker på forskjellige ting, og men maler og tegner, og det tar meg ukesvis, og leseligheten er kanskje akkurat den samme som første gang du ser et foto. Mm. Jeg føler den kontrasten er ganske viktig og vesentlig. Ja. Mm. I hvert fall er en ting sikkert at fotografiet er av stor betydning for kunstnere i dag. Ja. Og at vi på en måte, jeg tenker også arven etter Richter, og mange av hvordan man på en måte bruker foreliggende. Ja. Og overføringsteknikker da også, at vi legger til... Poppart, ikke minst. Ja, og jeg vil jo... Og der er vi tilbake også, at jeg tenkte også når jeg så på bildene dine, så ligger du jo i et sånt der poppart grensefelt, og dette at du nevner David Hockney også. Ja, ja. Men da tenkte jeg mer at David Hockneys flate farge, men jeg tenkte også noe av motivkretsen, denne litt sånn hverdagsligheten du har i valg av motiver da, kan du si noe om det? Altså på en måte, jeg er veldig opptatt av dette med å dokumentere samtid på en måte, men ikke bare samtid, men igjen tilbake til filtreringen, altså min samtid, mine ting, de tingene jeg er interessert i, og nærmest ikke som en dagbok, fordi at jeg vil at det skal være ganske intuitivt, sånn at det eneste som er liksom veldig gjennomtenkt, det er arbeidsprosessen, og jeg har gjort ferdig skissene, og tegnet alt ferdig, og er klar til å begynne å male. Da er alt det som er veldig industriert, men før det så vil jeg at alt skal være nærmest som et collage, og veldig intuitivt. Og skal vi prøve noen ganger å tenke at dette begrepet intuisjon, kan vi si, kan kunstnere si noe om intuitivitet på et vis? Er det en type magefølelse, eller er det blandende erfaring, altså, hva er det hjerte? Jeg tror altså, en av de tingene som jeg føler veldig sterkt for, at man må prøve å kvitte seg litt med denne følelsen av magi når det kommer til kunst. Fordi at jeg tror den stopper opp mye av det kreative, igjen da. Fordi at når man sier at det stopper opp, og jeg finner ikke på, vet ikke hva jeg skal male, vet ikke hva jeg skal tegne, så er det rett og slett bare at man har ikke vært ivrig nå.